Ja, det er Magister med enda ny motor. Her går det i arv. Her er ny flygutebas. Det er en ny Humvee også. Det har vært noe mekking, det er slagmark. Fint følende tommel. Magister. Badass. Ja, ja. Perfekt. Perfekt. Ligger oss i Ringbu her, sier oss rett og litt teipe. Ja, støtt gjort. Men så har oss faen med støtt fløy her, da. Hva tror du om det? Ja. Visst faen flyg oss. Teip. Teip, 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 teip. Dette var gamle Nøkken-modellen, hva var det da? Nei, men denne motoren har gått mye enn der. Ja, og er det den som har vært med og sett asfalten flere ganger? Eller bakken? Nei, nei, det var AX det. Nei, AX. Å ja, men har vært med på unge runde og lær. Ja. Rekkeviddetestet for Pyso. Her skal det flys. Ai, ai, ja, med en gang det. Perfekt. Det hører en bytte bak her. Den nye piloten. Vi vinner. Det er oppenda faktisk, det er bra. Høyde han. Høyde. Oi. Oi. Oi, det måtte skje. Hva i helvete? Vingene knakk. Skjella er jo osikker, men nå ble jeg osikker.